Jeg heter Bjørn Inge Johansen, og jeg stiller til valg for alliansen. Jeg stiller til valg for alliansen fordi jeg ønsker å kjempe for den norske suverenitet. Den norske suverenitet som vi har kjempet for så mange ganger tidligere. Vi kjempet for den i 997, når Norge ble et kongerike og en egen nasjon, med et eget storting. Og da hadde vi de kjente ord fra Asbjørn Meldalhus. Vi trodde himmelen hadde kommet ned til oss, og du hadde gitt oss odelen tilbake. Men nå ønsker du å trollbinde oss med denne nye verdensorden, den gang katolikken, ikke sant? Litt senere, i 1197 cirka, så hadde vi kong Sverre, som talte Rom midt imot, det synger vi om i nasjonalsangen. Han også ville beholde Norge som egen suverent kongerike. Han ville ikke være en stat i en global religiøs verdensorden. Det samme skjedde på Steinvikholmen 1537, ikke sant? Der hadde du erkebiskoppen som kjempet og kjempet og kjempet for at Norge skulle holde danskene unna landet. Ikke sant? Og hva så vi etter at danskene kom? Jo, de plyndret klostrene, hogg ned skogen, tok ut naturressursene. Det var i 1537. Så kom vi videre etter at vi var underlagt Danmark. Jo, hva gjorde vi da? Da joinet vi Napoleon i en global verdensordendrøm. Napoleon hadde en våt drøm om at han skulle lage en verdensorden. Og i den verdensorden så skulle alt bli rettferdig. Vi måtte bare krige litt først, vi må bare drepe litt først. Og så skal rettferdigheten komme til oss. Det endte jo med at Norge gikk konkurs i 1813. Vi hadde tapt alt vi hadde av eiendel av verdi av fattigdommen herja i landet. 1814 fikk vi en egen grunnlov med svensk konge. Og vi begynte å jobbe for å lage et eget rike. Og så nå står vi her igjen. Vi står her i 2021. Og politikerne våre, altså interne folk, som bare tenker på sine egne posisjoner, sine egne jobber. Vi har Stoltenberg som var villig til å bombe Libya for at han skulle få jobb i FN. Hva vet vel vi hva som foregår bak kulissene i denne FN-styrte verdensorden? Det eneste vi vet er at utenriksministeren kom tilbake fra et møte og sa «Nei, jeg har ikke noe opplysningsplikt på hva jeg stemte». Ja, hvordan demokrati er det denne verdensordenen har for oss da? Denne verdensordenen, den tilbyr oss et liv der vi konstant må vaksinere oss, der vi konstant må gjøre som de vil, hvis ikke så blir våre rettigheter plukket fra oss, bit for bit. Si nei igjen, godt folk. Sånn som vi gjorde på 900-tallet, sånn som vi gjorde på 1200-tallet, sånn som vi gjorde på 1500-tallet, sånn som vi gjorde i 1813, og sånn som vi gjorde når Hitler og Quisling hadde en ny global verdensorden, det tredje riket de skulle bygge over landet her, og Norge skulle være en puppet state for Europa igjen. Vi skjøt Quisling rettmessig på borgen for hans svik. Vær ikke en sviker av landets drømmer. Norge er et rikt land, vi har fisk, vi har olje, vi har tømmer, vi har rent vann. Vi har masse muligheter. Vi kan lage solcellepanel fra vårt eget grunnstoff. Vi kan lage vindmøller fra vårt eget grunnstoff. Vi kan lage biler fra vårt eget grunnstoff. Vi kan gjøre alt hvis vi vil. Jeg har ikke lyst til at Norge skal gi sin suverenitet over til en global eierskapsstyrt verdensorden, der Bill Gates kan komme med sine amerikanske dollar og bare kjøpe opp alt, fordi at han har råd til det. Vi er en liten økonomi. Vi er et lite land. Vi har lite folk. Det er lett for oss å ta vare på det vi har. Det er lett for oss å lage avtaler med andre. Vi lager avtaler med Kina, India, England, Amerika, Kanada. Hvorfor skal ikke vi bare fortsette med det? Hvorfor skal vi bli en puppet state for en global verdensorden? Hva er grunnlaget til det? Hva ligger i det for hver enkelt nordmann? Vi i alliansen ser gjennom historien. Vi ser i historien hva gærlig det gikk. Vi så hvordan det gikk når vi fikk den katolske globale verdensorden. Vi fikk 400 år med heksebrenning og inkvisisjon. Høye skatter, høye avgifter. Det var det vi fikk individuelt sett. Men det var jo mange nordmenn som fikk fine posisjoner og ble styrterik og kunne kjøpe naboen sin bondegård for ingenting. Fordi naboen ble drevet til konkurs på grunn av bøter, skatter og avgifter. La oss få landet tilbake. La oss beholde det vi har og del verdiene med folket. Vi kan ikke ha det sånn at vi skal dele strømmen vår med Tyskland på bekostning
av de norske innbyggere. Vi kan ikke ha det sånn at vi skal selge ut gullet vårt til Kanada. Vi kan ikke ha det sånn at vi bare får lov til å være slavearbeidere for utenlandske globalistiske megakompanies. Dette her må vi se, og det her må vi se i øynene, og vi må sette oss ned og si det er ikke lov å legge Norge inn under en annen nasjon, stat, forretning eller foretak. Norge er skapt for å være fritt. Norge er skapt for å være et eget kongerike med egen regjering styrt av folket, for å bygge en ny fremtid i trygge tradisjoner. Og hvis du er enig med meg, så del denne filmen her. Del med så mange som mulig. Stem Alliansen, stem Bjørn Inge Johansen. Ny fremtid i trygge tradisjoner.